Har du skapt noen verdier i dag? Kanskje flere enn du tror, og derfor så bør du følge med her. Hei, jeg heter Marie, det her er Tid for Tall, og i sommer så har jeg tatt meg tid til å se på de litt større problemstillingene i økonomien, og i dag er temaet verdiskaping. Det er et ord som jeg er helt sikker på at du har hørt ganske mye i politisk debatt, fordi det brukes mye, ofte på en diffus og ukonkret måte. Verdiskaping kan brukes som argument for å tillate mer oppdrett, eller tillate dumping av gruveavfall i norske fjorder. Det kan brukes for å tillate nedbygging av natur, eller til og med kommersialisering av velferd. Så kan vi ofte få høre at økt verdiskaping er det vi skal få til her. En måte å definere verdiskaping på er å se på summen av alt som produseres i Norge, det som man kaller for bruttonasjonalprodukt. Ofte så vil jeg si at det er liksom summen av verdiskaping i Norge, og hvis et eller annet gjør at den summen øker, så øker verdiskapingen. Men det er noen viktige problemer med den måten å telle på. Og det er jo så klart alt det som ikke kommer med. Har du tenkt på det litt rare med at når jeg sitter her nå og skravler, så får jeg godtgjørelse som politiker, jeg betaler skatt, og det telles med i bruttonasjonalprodukt, det er verdiskaping. Men så når jeg går hjem og vasker klær og tar vare på en unge og kanskje gjør en tjeneste for en nabo, så telles det ikke med noe som helst sted, og det faller på en måte utenfor den formelle definisjonen av verdiskaping. Det er jo et tankekors på veldig mange måter, og historisk så er det jo også sånn at veldig mye arbeid som kvinner tradisjonelt har gjort, har ikke vært en del av denne formelle økonomien der penger er involvert. Det er mange som har sagt, blant annet Jens Stoltenberg, at kvinners inntog i arbeidslivet har vært den største kilden til økt verdiskaping i Norge. Og det er utrolig trivelig sagt, men det avslører også et litt rart forhold til både verdiskaping og kvinners arbeid. Fordi det som har skjedd fra type 60-tallet og frem til i dag, er jo at damer har begynt å jobbe. Det har vært en stor frigjøring for kvinner. Men vi har jo ikke begynt å jobbe fordi vi ikke jobbet før. Det er jo fordi man har blitt en del av det formelle arbeidslivet. Så i stedet for at man før tok vare på sin egen unge, tok vare på sine egne foreldre, vasket sitt eget hus, så passer man nu, ja, hverandre sine unger i barnehage, og man tar vare på hverandre sine foreldre, og noen vasker også hverandre sine hus. Så endringer har egentlig bare vært at den jobben man gjorde før utenfor økonomien har nu blitt en del av den formelle økonomien. Men for en økonom så framstår jo det som at det da har skjedd en voldsomt stor vekst i verdiskaping. Mens jeg tror jeg og deg kan være enige om at husmødre på 40- og 50-tallet, de skapte jo store verdier dem også, selv om de ikke hadde lønn for det. Og samme måte kan vi kanskje tenke når vi nå diskuterer fremtiden for samfunnet vårt. Fordi partiet Rødt ønsker jo å ha 6-timersdag, altså at vi skal jobbe mindre og leve mer. Det er bra for miljøet, og det er bra for oss, og det er bra også for kvinner, fordi vi vet at veldig mange damer jobber deltid for å få familiekabalen til å gå opp. Da får vi ofte høre at det har vi ikke råd til, det funker ikke liksom i økonomien, men det er jo utifra en idé om at målet med økonomien og samfunnet er å ha så stor vekst i den formelle verdiskapingsøkonomien som mulig, og ikke hva som faktisk gir oss verdier som mennesker eller verdier i samfunnet. Og denne tanken må vi ha med oss når man diskuterer verdiskaping, for det gjelder, som jeg har argumentert for nå, både husarbeid og ting som kvinner tradisjonelt har gjort, men det gjelder også natur, som jo er typisk et offer når vi da skal ha verdiskaping i form av gruvevirksomhet som dumper avfall i sjøen, så er det jo ofte noen naturverdier som forsvinner, som jo ikke tar betalt, altså. Fisken i Førdefjorden tar ikke betalt for at noen ødelegger deres leveområder med å dumpe gruveavfall, så det blir liksom ikke minus i noe regnestykke. Men verdiskaping er altså et begrep som du skal være litt sånn skeptisk til når du hører det, og prøve bestandig å tenke på hvordan verdier er det som egentlig skapes her, og er det verdier vi har lyst på? Fordi det er ikke bestandig at verdiskaping i kroner og øre er det samme som verdiskaping for oss som samfunn og enkeltindivider.